litt stoff nå, for det blir veldig tomt etter hvert. Katten gikk fint på siden av damo. Så traff din mann som hadde litt majonese på nasen. Han hadde sikkert ådde skjeva til frokost med majonese på. Glemte kikk seg i speilet, for han skulle ikke være med å gå. Til lille himmel være med å gå. Damo fniste litt i sitt fjes. Jeg lurte på hva den karen skulle hende med nasen full av majonese. Men katten til den fina damen fikk så lyst på majonesen på nasen. Men nasen var høyt opp i vær, og katten lagt ned. Til din lei, katten lagt ned. Hvordan skal han gripe deg? Hvordan skal han gripe deg? Mannen bukte høft. Dag og dag, fru dans, var det ikke så. Majonesen på nasen var det eneste katten kikte på. Og de passerte kveldene og gikk hver sin vei. Men katten snudde og fylte etter mannen, det var noe han ville si. Til lille deg, det var noe han ville si. Så han stilte seg opp før mannen på to lapper. Hvorfor kommer det så sent? Sånn gikk det til, og sånn gikk det til. At majonesen kom inn på rekkevidde. Ja, sånn gikk det til, at majonesen kom inn på rekkevidde. Og moralene, moralene. Du må ikke glemme, kikker deg i speilet, for det der du er. Det der du er. Så må du torke deg rundt munnen, og resten av fjeset.